bor vi. Her bor vi. Tenk, her bor vi. Vi bor her. Det gjør vi faktisk. Vi har flyttet til drømmen. Drømmen. Drømmen er drømmen. Drømmen er drømmen. Drømmen er drømmen. Skal vi vise dere hvor vi bor? Når du har lyst på hus, vet du at du bor midt på Grünerløkka, så må du ut av byen for å få råd. Kom, vi skal vise dere hvor vi bor. Drømmen. Skal vi ta der det er rotet først, så vi er ferdig med det? Ja. Så vi kan jo egentlig bare begynne med det verste. Vi er ferdig med det verste. Vi er ferdig med det verste. Ok. Du, her er du. Her er mitt treningsrom. Hvor lenge har dere bodd her? Siden februar. Jeg har bodd her siden februar, ja. Det er 12 år, det. Skal du kjøre en runde? Tenker jeg kan vise deg hvordan det gjøres, da. Poenget med denne garasjen er jo selvfølgelig at det skal stå en bil her, etter hvert. Og så gjerne et spark. Bam! Fikk jeg rett i låret. Jeg kjente det. Ja, da er vi inne. Vi må vise dere hvor vi bor og hvor vi tilbringer mest tid. Og min favorittetasje. Det er jo veldig fancy her, da. Hæ? Ikke det fantastisk? Men det er faktisk min fantastiske mann og min svigerfar. De har fått opp den tapeten. Så du er faktisk litt mer handy enn jeg trodde. Ja, jeg har jo fagbrev. Neonskilt, det er jo dødskult. Det er et must-have. Det er et must-have. Og dette var jo faktisk min gave til Dennis. Hans bursdagsgave. For dette er jo Dennis sitt sitat. Si det høyt, Dennis. Vi kan ikke bare ha det kjekt, vi må ha litt show òg, som vi sier i Stavanger. Men hun er smart, for det er en perfekt unnskyldning, for hun ønsker neonskilt. Og hun vet ikke helt hvordan jeg er med det. Men hvis hun lager noe som jeg har sagt, mitt sitat for eksempel, du må jo bare like det. Ja, selvfølgelig. Så det var jo, jeg må innrømme at det var jo et litt kynisk spill. Det var jo mye bilder til veggene her. Hva er favoritten her? Å, herregud, jeg synes det er vanskelig å velge. Men jeg er veldig glad i... Jeg liker pingvinen, jeg må si det. Pingvinen, jeg også liker pingvinen. Hva er det dyreste kunsten dere har, da? Det er nok Isabel Blanco der nede i gangen. Isabel Blanco, ja. Man kan ikke kanskje kalle det kunst, men det er jo den der, for det er egentlig bare... Eller det er jo egentlig kunst. Fuck Spidey, men den er faktisk klippet ut av en bok som jeg kjøpte på en vintagebutikk i Paris. Så faktisk er det litt kult, men det er absolutt billigste. Hva har vi i kjøleskapet, da? Nei, vi har 3 liters dunk med hvitvin. Jeg tror ikke vi skal. Vi har hvitvin og broccoli. Det er en god kombo. Ja, jeg føler meg som skikkelig. Dette er mom of the year, parents of the year, Dennis. Det er liksom, hva har du i kjøleskapet? Vi har en 3 liters dunk med hvitvin. Da kjøpte jeg i går, faktisk. Ja, den er ganske god, faktisk. Men jeg må vise dere noe annet. Apropos neonlys, ok? For selv om dette her er jo mitt favorittrom i huset, og mye på grunn av at kjøkken og øy, og det er så hyggelig når vi har besøk, og de kan sitte her, og vi kan lage mat, vi kan drikke vin, og sant? Det er veldig koselig. Men der jeg tilbringer mye tid, det er jo på vaskerommet, sant? For jeg vasker mye klær. Og da måtte jeg gjøre noe kult med det vaskerommet. Apropos neonlys og galskap. Se på dette. Hæ? Ikke kult? Og det viktigste er å kjøpe det du har lyst til. Og gå for det du har lyst til, lyst på, og ikke nødvendigvis det som er trendy akkurat her. Da er det neonlys og leopardens, da. Ja. Når det er sol og fint vær, hvor er det dere tilbringer tid, da? Det er jo her ute. Altan. Hva kaller man det? En terrasse er det vel ikke? Det er, for det er vel en balkong, tenker jeg. En balkong. Her liker vi å sitte og nyte denne fantastiske utsikten. Jeg bør aldri le av utsikten, i hvert fall. Nei, det er veldig, veldig fin utsikt. Både her og der. Men her er det deilig, for du får litt kveldssol og sitter her og tar seg et glass vin. Jeg snakker mye om den der vin, beklager det. Men å sitte her, og så har vi jo grill, så her blir det jo litt som barbecue. Så kan jeg vise dere fotballstua, som jeg liker å kalle det. Eller hva kaller du det? Fotballstua, sant? Jeg kaller det bare for stuen, jeg, da, men... Du mangler jo litt sånne fotballrekvisiter for at det skal være en helt sånn fotballstue. Jeg fikk jo TV-en, da. Det var det jeg fikk gjennom. Altså, du har fått gjennomslag på flere ting, men det var det som betydde noe for deg. Og alt det andre det brydde du deg egentlig ikke så veldig mye om. Hvor stor er den TV-en? Du, det er en god 82-tommer. Her er det jo harmoni, og det er litt sånn lunere. Så mens man er litt sånn energisk der oppe, så kommer man ned her, og så finner man zen. Men er det her dere sover også, eller? Nei, vi sover ikke her. Bare når vi kangler. Jeg, av og til, hvis...
jeg går litt gammel. Men her sover vi. Her sover vi. For dere har utsikt på rommet, ja. Vi har litt utsikt på rommet. Hvor tid dere får lagt dere, da? Nei, vi er ikke så gærne på å legge oss. Vi er klar til å ta før 12. Ja. Vi er i seng. Men du må jo innom at jeg er sånn... Jeg taler på telefonen, og så sovner jeg alltid mens lyset er på. Jeg, men jeg har lastet ned et sånn nytt spill. Det er sånn design home og sånn. Så jeg driver og innreder stuer og kjøkken. Alt mulig, så skjer det poeng og greier. Men så må jeg se hva dere har i kleskapet. Du har jo en del skjorter og... Kniver på i alle dager. Det er jo denne bunadkniven din. Jeg synes den er litt fett, Kristian. Den der er jo den kuleste av de alle. Jeg skjønner ikke hvorfor du ikke går med den oftere. Nei, den må du gå med når du er oppe. Ja, passer jo perfekt. Ja, jeg har noen kule fette ting, altså. Jeg er faktisk mindre enn deg, tror jeg. Nei, du har... Men jeg har litt rot. Du har litt rot, ja. Men husk på at du har et ekstra skarp her i midten også, da. Ja, så liker jeg jo veldig godt denne. Så vet du hva? Det må jeg bare si. Den kjolen er nok min soleklare favoritt. Denne her er min? Ja, ser du? Dette her er mitt. Ja, men du må flytte inn i ditt skap, da. Ja, takk da. Dette er jo et nydelig hjem, da. Det er faktisk ikke så galt, dette hjemme. Vi tar med litt sånn harde i sted. Nei. Vet du, jeg opplever ikke det. Selvfølgelig, Drammen har jo hatt det stempelet. Men, fy søren for en fin by. Jeg mener, det er bare så hyggelige folk. Folk du møter på gaten. Altså, vet du hva? Folk stopper opp og smiler og sier hei. Og... Det er koselig, Dennis. Ja, det er koselig. Ja, det er det. Og der inne? Du, dette her er folk sitt rom, men vi er litt sånn... Vi synes det er så viktig å verne om hans privatliv, og vi føler at soverommet det er såpass privat. Og et sånt sted han skal få lov til å ha i fred, rett og slett. Du vet at du er glad i å spille. Hvor gjør du det? Jeg har jo en utleiedel som vi brukte til spillet om. Nå har jo jeg oppgradert meg litt. Jeg har flyttet det til gjesterommet her. Så nå har jeg fått mitt eget rom. Jeg har helt eget spillet om. Jeg liker at du sier at du er oppgradert til å sitte på en stol i en krok inne på gjesterommet. I stedet for under trappa. Jeg fikk jo ikke puste. Jeg måtte jo ha sånn oksygentank under trappa, for det var jo ikke luft der inne. Men han fortsetter jo i sitt gamle spor, og snusen ligger jo bare strødd overalt. Ja, men dette er mitt rom, ikke mitt fristed. Dette er faktisk et gjesterom, Dennis. Du er flink. Du er flink til å kjefte, altså. Jeg vil ikke kjefte. Ah, okay. Det kan jo fremstå som litt sympatisk og jovial og sånn. Ja, ok. Mm. Kast det ut. Kommer dere til helvete? Nei, da. men vi vil jo egentlig ha dere her, for det var veldig deilig å møte folk. Ja, for vi har litt... Vi har jo ikke møtt så mange mennesker. Nei, så har... dere må gjerne bli. Vi har jo gjester. Med kaffe og cucumber mojito. Ja, cucumber mojito. Jeg tror det er vårt cue, jeg. Bare gå opp og begynne å lage. Kom igjen, bare lag drinker, Dennis. Så blir vi.